Her har vi altså Renault Scenic Etech Electric. Ja da, Renault Scenic har blitt elbil, og den er ganske så kul. Sjekk den tøffe fronten her. Disse rombeformene, de går jo selvfølgelig igjen på grunn av logoen. Hvordan er den formet? Jo da. Så dette finner man igjen rundt omkring. Ganske snasen front. Også Megane var jo utrolig kult designet. Er det Frank? Nei, det er det ikke, men det er veldig mye annet her. Vi begynner foran vi. Hvordan forseten er, det kommer jo litt an på. Hva slags utstyrsnivå du velger, den kommer i 3 utstyrsnivåer. Og her er det da elektriske seter, og det er gode seter. Og god plass. Altså, jeg er jo ganske stor. Nå setter jeg ikke meg inn i denne bilen. Jeg har fått lov å filme inn i den. Men jeg setter meg ikke inn i den. Men filme i den, det får vi lov til. Ganske stilig sånn girvelger. Den er litt annerledes enn i Megane. Ellers så har du en forbedret utgave av det Google-systemet som man kjenner fra Megane. Og her mistenker jeg nok at vi har kamerabakspeil. Det ser litt sånn ut. Ja da, det har vi. Kamerabakspeil. Så da kan du velge. Og så er det et veldig kult tak her. Jeg vet ikke om du klarer å se det nå. Men nå er det ikke gjennomsiktig for sjåføren oppe i taket. Og så for de som sitter bak, så er det gjennomsiktig. Så du kan velge hvor mye av taket som skal være ikke gjennomsiktig, og hvor mye av taket som skal være gjennomsiktig. Det er bra tøft. I baksetet så har vi jo verdens kuleste armlene. Og det ser kanskje ikke så kult ut nå, men voilà, sier jeg bare. Her har du 2 USB-C, og så kan du vri. Og så kan du velge om du vil ha den der, eller der. Og her kan du ha mobilen på skrå. Eller så kan man jo for eksempel se sammen på en svær iPad som kan stå her. Det kommer noen bilder her nå som viser dette her i bruk. Altså, det er så genialt at ingen har gjort dette før. Det er nesten litt sånn ubegripelig. Det kan jo være sin mobil, ikke sant, som er vendt mot meg. Herlig, elsker sånn som det her, altså. Fantastisk moro. Og så kan du bare slå ned siste bit, og så kan du smelle skia gjennom. Så her er det 40-20-40 delt baksete. Det er så genialt! Og her er det også USB-C, så du har plenty med USB-C. Og du trenger USB-C her også, i tilfelle det skal være 3 som sitter bak. Denne plassen, den vil ikke ha. Det er litt sånn for høyd sittepute og smalt og ja. Men det er plass til 3, og flatt gulv gjør det fint mulig å være 3 bak. Og ja, jeg har god plass bak. Bak på bilen er det også veldig kult design. Stilige lykter. Det er et eller annet her som får meg til å tenke Seat. Eller Cupra. Jeg vet ikke helt hva det er. Det er et eller annet med vinklene. Ja. Men det er ikke negativt. På ingen måte. Det er veldig positivt. Skal vi se om jeg får opp bagasjerommet. Det gjør vi. Her så vil det komme et gulv som gjør det helt flatt. Ser vel kanskje ikke du så mye her inne, men det er svært. Det er skikkelig svært. Det er godt over 500 liter her. Og under gulvet er det enda mer plass. Masse plass. Jeg ser jo ikke det her da, det er jo så mørkt. Men du verden, det er romslig, dette bagasjerommet som er i Renault Scenic. På skjermen nå så vil du se hvor langt denne her kan gå. Ja, den kan gå langt over 600 kilometer. Det er kult. Batteripakka som kommer til Norge ser du også her. Ladetiden på, ja, de ville ikke opp i fra 10%, de ville bare opp i fra 15%. Så la oss si 40 minutter da, eller noe sånt. Fra 10% og til 80%. De likte ikke helt at jeg spurte om det. For de mente at når det er så stort batteri, så blir det ikke rettferdig å sammenligne. Men den her går jo så langt at du kanskje ikke trenger å lade før du er fremme. Kan du ha hengefeste? Ja, det kan du. 1100 kilo kan du trekke med deg. Kan du ha taklast? Ja, det kan du. Inntil 80 kilo på taket. Så her får du altså en elbil som er kjempekul. Den er større enn Meganen. Altså for meg så er det romslig, enten jeg sitter foran eller bak. Eneste bak, litt spiss knevinkel for de voksne. For barn er jo hav av plass. Og denne her er jo tenkt som en familiekruser fra Renault, som da kommer i 2024. De håper på april, så får vi se hva fasiten viser oss.